på møbelringen nærmer seg en slutt. Hei, hei. Og så er det på tide å komme seg hjem og lade seg på nytt. Hei, hei. Det er så mange her nå som trenger å slappe litt av litt en lang dag på møbelringen. Hei, hei. Det er så mange her nå som trenger å slappe litt av litt en lang dag på møbelringen. Det gjelder å ha tru på at dette skal gå godt. Og dette med norske talenter som til nå har vært så flott. Hei, hei. Vi ønsker alle dere ei riktig god helg. Hei, hei. Og så er det viktig at dere holder kogen. At dere holder kogen. At dere holder kogen. At dere holder kogen. At dere holder kogen.